Kunderne kommer inn til oss, kjøper et vindu eller de skal skifte kledning, hva som helst. Og så gir jeg en fast pris ut til kunden. Når dere skal skifte et vindu, så kommer de inn til meg. Jeg går ut og ser på jobben. Så priser jeg vinduet. Ferdig montert. Da er det med material, avfallsrenovasjon. Egentlig ja, det som er kaldt, klappet og klart. Vi går inn der og gjør jobben og går ut igjen, og det ser strøkent ut. Kunden aksepterer tilbudet, og vi gjør jobben. Med tak så går jeg ut til kunden, hjem til han, ser på taket, klatrer på taket, måler taket, går tilbake til kontoret, beregner mengde, gir han en pris. Vi fakturerer kunden i én faktura. Større jobber så deler vi opp fakturaen med en akontofaktura ved oppstart, en midt i prosjektet og en sluttfaktura. De får én person å forholde seg til, og de får én faktura.